Mercedes-Benz EQB, en halvelektrisk kompakt SUV med inntil 419 km rekkevidde. Den har 7 seter som standard og 4-sjekk. Bli med, så skal du få en omvisning. Det kanskje det viktigste og det mest attraktive med denne bilen her, det den enorme plassen den har, takket være den bakdelen her. Det gir plass til en ekstra seterad, som gir deg 7 seter totalt. Når du legger ned den bakerste seteraden, da får du hele 460 liter med bagasjeplass. Men om du legger ned neste seterad i tillegg, da får du 620 liter. Selv med 5 seter opprest, så er det fortsatt godt med bagasjeromsplass. I tillegg så er det mulig å montere takstativ på denne bilen. Og da har du inntil 75 kilo med taklast. Og det er fryktelig praktisk om du skal ha med deg sykkel eller skiboks. Så kjøm oss til førerposisjon. Som fører til Mercedes-Benz så kan du alltid forvente deg det lille ekstra. Og EQB, det er ingen unntak. Og her har du en stor oversiktlig førerposisjon med et komfortabelt sete med mange fine justeringsmuligheter. Det velkjente MBUX multimediesystemet er også på plass. Det gir deg god oversikt og enkel tilgang til bilens uendelige funksjoner. Disse skjermene kan enten styres med direkte touch, eller med touchpaden i midtkonsolen. Oppsummert så er EQB en allsidig kompakt SUV i premiumsegmentet, og den egner seg svært godt for dere som trenger ekstra med plass. Ta kontakt med den nærmeste Bertelsen forhandler for prøvekjøring eller et svært godt tilbud.